to batterier på den jeg har. Et på hver side av rammen. Men du ser, ene hjulet oppfører, ene framhjulet oppfører seg litt rart, derfor ene bærearmen foran knekt. Du ser, ene hjulet bøyer seg innunder, ser du? For store til å kjøre løp med begge to, egentlig. Ja. Den lille skal gjøre